Synker du? Synker du? Synker du? Synker du? Det er losen. Ikke kom nærmere. Nei, jeg skal bare... Ikke kom nærmere! Nei, jeg skal bare renovere disse hummerne. Jeg er svigersønnen til Oddvar og Ingrid. Med den hvite hytta. Du sa du var losen! Har du kommet for å ta barnet? Nei, jeg er ikke losen. Du er losen! Losen! Du har kommet for å hente meg! Synker du? Nei! Du, vet du hva? Jeg tar og legger det her, ja, så kan Svein Olav... Amfetamin og drit og møkk, ass. Ja, den der må jeg...